det har jo aldri vært noe legene kunne ha gjort i løpet av denne perioden her, for jeg har jo vært frisk på en måte på blodprøver da. Dette er historien om skiskytteren som har vært syk i et halvt år uten å vite hvorfor. Jeg følte meg helt elendig. Jeg orket nesten ikke å gjøre noen ting. Jeg hadde en sånn lenestol hjemme, og den satt jeg i 7-8 timer om dagen. Jeg var helt matt i kroppen. Vetle Sjåstad Kristiansen er et av Norges største skiskyttertalent, men i januar sa det stopp. Etter dette rennet i tyske Oberhof fikk han påvist et forkjølelsesvirus. Men selv om han ble friskmeldt 2 uker senere, følte han seg helt utenfor. Blodprøver var bra, det var bra, det var bra. Alt var bra, men det fysiske var pillrotten, så det var en veldig merkelig situasjon å være i. Legene tror årsaken kan være at han trente for hardt med virus i kroppen uten å vite det. I mars var han ute av landslaget. Nå har han fått overskuddet tilbake. I juli begynte han å trene igjen alene. Den umulige drømmen er nå VM på hjemmebane til vinteren. Altså, jeg kommer jo til å gå for det. Det gjør jeg. Det blir knallhardt. Jeg firer ikke på målet selv om jeg har vært ute et halvt år uten trening. Det gjør jeg ikke.